gleder meg veldig til å bare få komme på enda. Nå har jeg ventet over et år på liksom dra på den turen. Og det liksom, det har virket virkelig alt for lenge. Så det skal bli greit å endelig bare sette seil. Welcome on board, first of all. You have to respect each other. And you have to learn how to work as a team. You are the voyage crew. We are here to help you sail this ship across the Pacific Ocean. In! Okay, are you ready? Hoist four top gallant! Målet vårt med dette kurset har hele tiden vært at vi får en tverrfaglig gruppe av studenter som skal jobbe med bærekraftstema. Og spesielt det å være ombord Statsraad Lehmkuhl gir en helt unik miljø, læringsmiljø til å gjøre det, den type undervisning. Ja, da får vi i hvert fall et psykologiperspektiv på det. Jeg kan skrive ned, hvis vi brainstormer nå, så kan jeg skrive ned det vi finner ut av. Vi har lært så mye om et så bredt spekter av emner, så mange viktige emner, og vi har hatt noen av de dyktigste foreleserne man kunne hatt, og i tillegg til det så har vi hatt mye personlige erfaringer som man ikke kan få i et klasserom. Så den opplevelsen vi har hatt nå har vært unik på alle måter. Dette skrev jeg i dagboken min dagen før vi ankom Tahiti. Dag 35 med seiling, 4. juni. I morgen har vi vært hele 5 uker på sjøen. Klokken 10 på morgenen skal vi ankomme Tahiti, og hele dagen i dag skal bli brukt på å klargjøre skipet. Det har gått mye raskere enn forventet, og jeg hadde trodd 5 uker på sjøen skulle føles mye tyngre enn det har gjort. Det føles helt uvirkelig å kunne ringe hjem i morgen og fortelle om den siste måneden, for jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne. Etter å ha vært her, så har jeg innsett at også individuelle valg har noe å si. Og at vi, hvis alle gjør litt, så kan vi være med på å gjøre en stor forskjell. Jeg er nok ikke den samme personen som når jeg kommer tilbake som når jeg dro ut. Jeg tror jeg har fått litt mer forståelse for at folk er forskjellige og kommer fra veldig forskjellige steder. Og at man finner forskjellige ting utfordrende. Jeg tror jeg har utviklet en evne til å lytte og se andre perspektiver. Det tror jeg kommer til å være veldig nyttig også i arbeidslivet senere. Men nå kan jeg bare nå si det. For sola skinner og himmelen er blå. Og etter sommerkjole på. Det kommer nok til å bli ganske brå overgang å gå fra det her. Også det å være rundt så mange mennesker hele tiden. Jeg husker når vi var på Fiji, så hadde jeg sånn en halvtime på hotellrommet helt for meg selv. Og det var første gang jeg var helt alene på 2 måneder. Og jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg var der bare i 10 minutter, så gikk jeg og fant de andre igjen. Fordi jeg visste ikke hvordan jeg skulle være alene. Good morning, Blue Watch! Today it is Monday, the 22nd, which is our very last full day at seas. Det at vi ser på lav, det sier at vi straks skal av, og vi skal hjem. Og at reisen vår straks er slutt. Og jeg tror det er litt vanskelig å egentlig skjønne at nå skal vi fort av båten. Men det er litt deilig å se på lav. Det er det. Jeg synes de 4 månedene har gått veldig bra. Og det har gått utrolig fort, og det har vært en helt fantastisk reise. Som jeg kommer til å huske utrolig lenge. Og kommer til å sette pris på. I det store hele så ble det den turen jeg hadde drømt om at jeg skulle få. For at det er en opplevelse veldig få vil oppleve.
Og jeg føler på en enorm takknemlighet for å kunne ta del i det. Og ikke minst et ansvar for å spre budskapet som One Ocean Expedition prøver å spre. At vi er ett hav, og vi må samarbeide.